Nei, da kjente jeg virkelig sterkt det skjedde noe fysisk i meg. I deg. De kaller jo det for døpt i Den hellige ånd og sånn. Ja. Men Men så du noe? nei, men jeg virkelig følte det. Ja. Ja. Nei, da kjente jeg virkelig sterkt det skjedde noe fysisk i meg. I deg. De kaller jo det for døpt i Den hellige ånd og sånn. Ja. Men Men så du noe? nei, men jeg virkelig følte det. Ja. Ja. Hva da?